altså efter drøye 25 minutter. Den skåringen skal vi unna oss og se en gang til. Se på Svein Mathisen her. Og altså 2-0. 34 minutter. Hamar-kameratene kommer liksom ikke med skikkelig i spillet. Litt betuttet. De hadde trukket Erik Høydal frem på midtbanen. Så sikker på at det var særlig heldig. Nå et nytt startangrep. Svein Mathisen igjen. Roderer seg gjennom. Han kan forsvare og skåre sitt andre og snart tredje mål. Altså 3-0 etter at snedde 35 minutter var spilt. Tom Pedersen er begeistret. Ser vi her i Oslo jakke. Han kunne spille der på grunn av sin røde kart. En halv time er spilt på dette tidspunkt. Stadigvekk 3-0 til start. Svein Mathisen som spilte en glimrende kamp. Det er klart at han tar peiling nå på å gi en 4-0-ledelse, men det var nok Knut Thunberg som skåret på pasningen. Altså fin pasning av Svein Mathisen, som vel er på marsj mot sine 25 landskamper. Han står med 23 foreløpig. Så godt spilte han i dag. 36 minutter. Stadig start som har de langt fleste sjansene. Har Hamar-kameraten nå, er Steinar Aase. En ypperlig jobb, denne gang feilet han ikke, og det er 5-0 etter snøve 37 minutter, altså hele 5-0. Så er vi fremme i sluttminutten. Stadig 5-0, altså Svein Mathisen igjen. Se hvilken sentral rolle han har på dette startlaget. Og så spretter han ut til Svein Mathisen. Og så skårer han rolig og sikkert sitt tredje mål, og start sjette. Altså, nye spark på ballen.